så ganges alt opp med det, med tre. Men så er problemet, skal kjøpe inn alt dette, det skal sjekkes mot lager også. Kanskje vi har mye av dette på lager. Og det er kanskje der mye av frustrasjonen hans lå, da, at det kunne ikke stole på systemet. Han kunne stole på systemet, men han kunne ikke stole på at folk hadde brukt systemet. For hvis de ikke har tatt varemottak, så er antagelig ikke beholdningen riktig. Og en annen stor synd, det er jo man tar heller ikke vareuttak når du skal gjøre noe. Og da, liksom, hver prosess liksom, har, noe, har jo et formål her. Da. Så hvis det hopper over en bit, så faller jo sammen det som skjer etter det. Vi skal snakke litt mer om årsaker også. Det allerede nå. Noen årsaker, og dette snakket vi om i denne prosessen allerede. For at det må begynne her. Det kan ikke begynne her. Eller det kan begynne der, altså, men hele prosessen blir bedre hvis du har det med en leder fra den øyeblikket du sier at nå skal vi begynne å se etter et nytt system. At det er en som sier at dette er jeg med på. En annen årsak til at det oppstår smerte borti her, det er jo at man, når man begynner å kikke etter systemer, så har man ikke noe oversikt og gjør ikke noe særlig god jobb på å få oversikt heller. Så det man ender opp med, da, det er å velge blant kanskje ikke de beste systemene, eller de som passer best. Da. Kan det gå til en del gode systemer, men ikke sikkert du får tak i alle de alternativene, aktuelle, da, relevante systemene. Så du ender opp borti her med at du må ta og velge blant to som kanskje ikke er de beste, to-tre stykker som kanskje ikke er de. Og veldig mange kunder jeg er hos, de har jo ikke, jeg vet ikke om vi har noen mer enn oss å velge i. Så, men det er jo ikke vår feil. I denne fasen, når prosessen er i gang, så gjelder selvfølgelig fortsatt lederforankringa. Den må være der også. I tillegg, så er det noe, jeg vet ikke om dere har vært borti noe som kalles for endringsledelse, eller change management. Det er kurset, men jeg vet ikke, har dere det? Det er jo få å motivere og engasjere og ikke minst involvere de som skal bruke systemet. Ikke sant? Altså lederen, han skal kanskje ikke bruke systemet til annet enn å få noen nøkkeltall og rapporter, men de som skal sørge for at han får gode rapporter, eller hun, det er jo de som skal bruke systemet på forskjellige nivåer og i forskjellige prosesser. Og hvis de på en måte ikke blir involvert før, nei, nå skal vi begynne å bruke et nytt system. Kom her, nå skal jeg lære deg det. Hvis ikke de blir involvert før her, da får du mye sånn, det er for vanskelig, og nei, huffa meg, det gamle var mye bedre, og du får litt sabotasjer, og det er mye forskjellig sånn. Og nei, jeg gjør det mye raskere på en annen måte, og da får du alle de greiene der sånn. Hvis du får med deg folk her, som en del av at du, ja, som tar, sier at vi skal ha et nytt system, da trenger vi hjelp av dere for å vurdere, for å få det, et system som vi kan bruke. Kravspekker ser jeg vel nesten aldri, og ikke konsulenter heller, for det koster for mye.
Jeg har sett konsulent et par ganger, men det ikke sikkert de skulle hatt den konsulenten, for jeg tror den kravspekken den konsulenten kom med, og han, det var en mann, fått på et eller annet kurs på 80-tallet, som var liksom bare sånn, hadde ikke noe med den bedriften å gjøre i det hele tatt. Prosesskartlegging vel heller ikke så vanlig å se, at bedriftene har kartlagt prosessene sine og satt opp dette arbeidsflyten, dette skal jeg ha, dette inputen, dette arbeidsflyten og dette outputen, altså dette skal videre til neste prosess. Dette risikopunkter, dette målepunkter, altså sånne kritiske altså ytelsesparametre da. Og det kan være for eksempel, du snakket om tilbud, tilbudsreserve, men det kan også være et målepunkt kan være hvor mange tilbud konverterer vi. Vi sender 100 tilbud i måneden, eller i året da. Hvor mange blir ordre? For eksempel, det en sånn KPI, kan man si. En annen KPI kan være kapasitetsutnyttelse. Denne maskinen kan gå 2000 timer i året. Hvor mange timer går den I produktiv virksomhet. Så det å gjøre det på prosessene sine, det jo heller ikke så vanlig. Demoer, du får det har vel skjedd hos alle jeg har vært også, at de har sett systemet da. Det skal de ha. Men det vel ikke alltid at jeg har fått vist alt jeg tenkte jeg skulle gjøre. Og jeg vet at andre snakker om det samme, at demoene mangelfulle fordi at kundene ikke helt vet hva de skal be om demo på. Blant annet fordi de lager ikke såkalte use cases, har det vært borte i det begrepet. Det å ta liksom det mest kompliserte produktet, eller det vanligste produktet eller tjenesten de leverer, og så få vis hvordan systemet løser den biten der. Den også mangelfull. Og så tar de ting for gitt, mange kunder. De hadde det i det gamle systemet, så det regner de helt sikkert med at det nye har. Det ikke sikkert. Men demo da, det var et firma som nede i Agder da, som skulle kjøpe ERP-system, så de hadde, da tok de, ikke bare konsulenten demonstrere da, men de gjorde omvendt, de hadde et problemstilling, og så imiterte de konsulenten og sa, løs denne problemstillingen, så tok de neste konsulent, så løs denne, ja. Så gjorde de akkurat det samme, for det tok jo veldig lang tid da, men det var for å velge rette konsulenten da, kan du si, yes. Fordi, og det var egentlig veldig stor suksess, så de fikk et veldig bra system, men de brukte jo over et år på ja. Å bestemme seg da. Ja. Ja. For da brukte de jo en sånn case, use case, ja, og så, ja. Skulle gjennom, så måtte han løse problemet for dem da. Ja, veldig bra. Det klart, og da får du også litt nærmere kjemien, for det har mye å si, det klarer du liksom å snakke med de folkene du skal ja. Løse problemet for, og så videre, så det litt sånn da. Ja, kjempesmart, altså. Det Nå har jeg jo ofte vært i den situasjonen selv, at jeg har kjørt demo, og så vet jeg at det også jeg som kommer til å være konsulenten. Så jeg har jo ikke, jeg har ikke lovt for mye, for jeg vet hvor ubehagelig det å love noe, og så kommer det der som du sa. Og det også noe som kunder burde tenke på, altså ikke vent, var det det sto et sted, ikke vent til implementeringen i gang, til å få leverandøren til å vise deg hvordan han løser noe. Du må gjøre det før du kjøper det. For hvis han ikke klarer det, så må du i hvert fall sørge for at du får en kontraktsfestet avtale på hva det koster å lage en tilpassning, da, for eksempel. Jeg var på sånn, eller kikket på en webinar av en amerikaner her om dagen. Han foreslo det samme som du, eller noe lignende. Han anbefalte i forbindelse med demo, så anbefalte han å sørge for at ikke få salgsavdelingen hos leverandøren til å kjøre demo. Nei. Få den konsulenten som eventuelt kommer til å komme hit når vi skal begynne å bruke det.
til å kjøre demo. For det han vil ikke, eller hun, vil ikke vise det, nei, lure det. Det du også sa, det var det tok så lang tid, og de brukte, altså det å bruke konsulenter, det koster jo en del. Men det jeg opplever, det at det et veldig sånn kortsiktig fokus på pris. Så hvis jeg har fått et tilbud da på et system til 200 000, så synes du, oi, da skjærer vi ned på opplæring. Nei, vi prøver å selge en uke eller to da. Som et minimum. Men da skal vi gjerne skjæres ned på den prisen der. For dette sparer vi 40 000 kroner, kanskje 50 000 kroner, på noen færre dager. Men det tror jeg en veldig kortsiktig gevinst. For jeg tror at du kan, hvis du får utnyttet, vi skal se på det etterpå, hvis du får utnyttet systemet bedre, så har de 40-50 000 kronene du eventuelt bruker på en konsulent tjent inn mange, mange ganger. Så det ikke, altså det ingen som har gjort lønnsomhetsberegning, i hvert fall, av de jeg har vært hos. Hva avkastningen på den investeringen her? De bare ser hva det koster. Og så det forskjellige bakgrunner. En han ble helt sjokkert. Han fikk et tilbud på 100 000 kroner. Han trodde ikke det kom til å koste mer enn Microsoft Office i hvert fall. Og liksom, har litt forskjellige referanserammer. Da. Så det, nok en gang, altså, man vet ikke helt hva ERP er. Da. andre årsaker til smerte, da, det jo at kunden ikke forberedt. For det første har de da pint ned, kanskje, hvis jeg skal komme da, så det snakk om en uke, kanskje eller tre dager i første omgang, og så to dager et par uker etterpå, og så videre. Så det veldig opptatt av ikke bruke for mye penger på det. Men når jeg kommer, så de ikke forberedt. De har ikke gjort alt det de kunne gjøre, uten at jeg behøvde være til stede. Så det ender opp med at konsulenten sitter ute hos kunden i timesvis og gjør ting til 1000 kroner timen som kunden kunne gjort på forhånd. Og så sparer de på konsulenten, som jeg sa, altså de prøver å skjære ned på det. Det betyr også skjære ned på opplæring og vise folk hvordan de utnytter systemet for å få gevinst. Og det blir smerte etterpå, ikke sant? Vi klarer ikke å få til det. Hvorfor lærte du oss ikke det? Eller, ja, hvorfor er det så vanskelig? Det slår tilbake da, på... Vi prøver jo å selge så mye konsulenter som mulig, selvfølgelig. Men... Det sånn kortsiktig fokus på priser igjen da. Og det å spare på opplæring, det betyr, altså det mange som gjør, og det betyr jo da at du enkelte da ikke bruker det nye, de bruker det gamle, for det kjenner dem, og da kan de gjøre jobben sin mye fortere. Men da liksom, det deres jobb. Fokusere på det. I bruksfasen da, så er det stilles ikke krav om at systemet skal brukes. Og det tilbake til lederforankring og tilbake til det endringsledelse også. Det veldig mange bedrifter her hos, nesten alle tror jeg, der det enkelte som får lov da, å gjøre noe bruke andre verktøy enn ERP-systemet. Var det kjent? Ja. Og jeg tror det hadde vært lettere hvis ting hadde foregått
sånn som det burde foregå tidligere. Nå det det jo sagt, altså, det jo ikke noe ulempe å kunne mye om ERP-systemer og økonomi og produksjon når det kommer ut og konsulent, men å ha litt studert, å ha et mellomfag i psykologi hadde ikke vært dumt mange ganger, for det veldig mye sånn menneskelige ting ut og går her, altså. Så liksom mange som prøver å selge inn ideen til meg om at kan ikke du si at jeg gjør dette mye bedre på det gamle måten min? Liksom, du enig i det? En annen ting familiære ting. Mange av de bedriftene jeg ute hos, der det menn og koner og døtre og sønner, og de lar seg ikke stille krav til, bestandig. Så det en del sånne, hva skal vi si, ja, sånne sosiologiske, psykosociale ting ut og går her også, da. Så man lar enkelte bruke egne løsninger, og det når jeg sier egne løsninger, så det enten et Excel-ark, eller at de fortsetter å bruke en gammel løsning, da. Og noen bruker til og med både den gamle og den nye, for da føler de at de er sikre på at de har gjort det riktig. Det har vært bort i det, ja. Mangler en annen smertesak, som også ofte mangler ønsket funksjonalitet, og da vi inne på dette med dårlig demo, for eksempel, og det å ta ting for gitt. Ja, men jeg får ikke ut en rapport som sier det og det. Ja, men vi har ikke det. Nei, men jeg trodde det, ja. Ha for få lisenser også en årsak til at ting ikke glir sånn som det skal. Man skal spare penger, så de to lagre og den produksjonsbiten, de bruker samme PC, bruker samme terminal. Og det betyr jo det at da gidder jo ikke folk å bruke den. For at når han som skal registrere tid da kom bort, da akkurat hun som har tatt imot varene på varemottaket vært inne, og så skjønner ikke vedkommende hvordan han skal få fram det han skal registrere. Så som sagt, for å oppsummere det der med smertepunkter, det ikke liksom bare en svær greie som liksom løser vi det, så løser vi alt. Det summen av en rekke små og litt store ting, og kanskje noen ser, men veldig mye, veldig mange forskjellige små og store årsaker. Og hva konsekvensen da av all smerten? Det kost. Du kjøper jo et system for å du skal være lønnsomt, ikke sant? Du skal ha en avkastning på den investeringen. Og da har vi det røde her, det jo det ting koster, og den ofte ikke så mye å gjøre noe med, men hvis du ser over en 10-årsperiode, så har du her i oppstart- eller anskaffelsesfasen, og så handler du, og så begynner du å implementere. Og summa summarum så koster det da en, ja, investering er kanskje på 400 000, og så har du en årlig 60, 70, 80 000 i utgifter på det, som faste. Så kommer det kanskje noen konsulenter i tillegg, som mange, jeg jo også veldig mange kunder år etter år, med en dag eller to. Så den her går. Og så her har du nyttegevinstene. Så det om å gjøre at det feltet her blir større enn det røde. Summen av det som over
skal helst nåverdien skal være positiv. Og det sliter jo selvfølgelig med hvis det for mye sånne smerter. For mange prosesser som ikke funker ordentlig. Men det veldig lett, eller lett, lett, det i hvert fall, du kan måle hva det koster, for at du vet at du må betale. Ja, ja. På den andre siden, det nyttige greiene, vet du. Ja. Ja, gjør du det raskere i dag enn i går? Ja vel, fint, men hvordan skal du måle det? Ja. Og så begynner de å diskutere, og da er det... Ja da. Så det er ofte vanskelig, og, men de som har kjøpt systemet påstår i hvert fall som regel at det går utrolig mye bedre. Ja, det sånn når du har kjøpt ny bil, og du sier aldri til naboen at du ikke fornøyd med bilen du har kjøpt. Ja, nei, det ikke så lett. Så det klart, det veldig få gjør da, det å ta en analyse før de kjøper systemet. Hva avkastningen vår? Hvilke beholdninger har vi? Hva kapasitetsutnyttelsen og så videre det er jo en del nøkkeltall som du kan måle på forhånd og så går det jo an å måle til dels noen prosesser se hvor lang tid bruker du på noen typiske ting og en timepris på det så det har en del muligheter å måle men det veldig viktig at du måler først, før Og så må du måle underveis. Men hvis du ikke har målt her, men måler her, så det jo vanskelig å si da, hvor mye bedre det har blitt. Men jeg påstår da i hvert fall at altså forskjellen på en lav, altså lav nyttegevinst, da har du for mange sånne smertepunkter og for mange prosesser som ikke fungerer. For mange som får lov til å bruke og gjøre andre ting. Så du utnytter ikke systemet. Og jeg påstår det, jo mer du investerer i opplæring og i organisasjonsutvikling, endringsledelse og ikke minst forankring, jo brattere blir den kurven her. Det klart at hvis du sliter og sliter og sliter og aldri liksom kommer i gang, så blir det jo, får du jo ikke gjort, realisert noen gevinster før langt ut i her. Så, men det to veldig, som vi snakker om, det ledelses forankring, kaller det, og endringsledelse, altså involvere de som skal bruke det. Her ligger veldig, veldig mye av grunnlaget for å få nytte av systemet. Ja, det spennende ting. Jeg har sett en del samme ting. Det som jeg ser av og til, de ser jo på, ok, her kostnaden med ERP-systemet. Kan du sitte og se på når det koster oss mye da? Og så tenker jeg, kanskje vi venter, men det de ikke gjør da, de legger ikke på en, og her kanskje den smerten med ikke å kjøpe ERP-systemet, for den er også litt vanskelig å vurdere da, for at du gjør jo enten det ene eller det andre, sånn at hvis du hadde tegnet kanskje da et enda større rødt felt, så selv om du får selv om du hadde gått med tap der, så hadde du kanskje gått med enda større tap hvis du, hvis du ikke hadde kjøpt ERP-systemet, så det der er en veldig vanskelig øvelse, men viktig selvfølgelig da. Så nei, det var... Spennende ting, du har holdt akkurat på en time, men det var 1-3 minutter igjen. Eller det var 2 timer. Det var 2 timer, ja. Uten pause. Ja, du må få premie. Vi er helt sikker på å spørre om det her på eksamen, da. Så nå har du fått premie også vært her. Ja. Tusen takk skal du ha, det var veldig spennende. Ja. Skal jeg lage noen eksamensspørsmål basert på det her? Se det. Ja, da får du i hvert fall finne ut om du har fulgt med, da. Ja, det har jeg. Kan se det en gang til. I morgen. Ja. Sånn, kjempebra. Nei, det var interessant. Ja, det var nyttig, da. Ja. Nei, det mange ting, vet du. Innfalls... Jeg også håper jo på det grønne ERP-en, selvfølgelig.